Jeg heter Caroline, jeg er 24 år, og jeg er her fordi at det hadde vært dritgøy å få en platekontrakt. Mm. Musikk betyr masse for meg. Det betyr veldig mye for meg. Det gjør det. Takk. Hei, hei. Hei. Så kult. Velkommen. Takk. Ja, hvem er du? Jeg heter Caroline. Jeg er 24 år og kommer fra Vennesla. Mm. Så bra. Mm. Og du har meldt deg på XSM-en? Ja, jeg visste det. Ja. Så ja. Fint. Mm. Ja. Mia? Ja? Hvilken sang skal du synge? Jeg skal synge Leave the Light On av Beth Hart. Så bra, da gleder vi oss. Det er bare å sette i gang når du er klar. Takk. I've seen myself with a dirty face. I cut my luck with a dirty ace. I leave the light on. I leave the light on. I went from zero to minus 10. I drank your wine, then I stole your men. I leave the light on. I leave the light on. 21 on the run, on the run, on the run. From myself and everyone. I leave the light on. Oh, bet I leave the light on. Ja, det var vel så langt det skulle være. Så bra. Det var kjempefint. Tusen takk. Ja, hva synes du, Mia? Det var helt utrolig. Du har så kraftig stemme. Takk. Veldig fint. Tusen takk. Veldig bra. Jeg er veldig fan av den sangen. Jeg har sett henne live, og dette var veldig bra. Takk. Takk. Tusen takk. Ja, jeg synes det var veldig trygt å høre på. Det var fin tone og ja, fin rytme. Og... Tusen takk. Hva synes du om sånne tilbakemeldinger? Det er veldig fint. Det er kjempegøy. Det kunne jo vært ganske mye verre, så jeg ser deg. Ja, så bra. Mm. Ja, veldig, da vil du ha. Tusen takk. Takk. Mm, og lykke til. Takk for det. Ja. Nå gjeng jeg ut. Ja. Takk. Tusen takk. Takk for at du kom. Lykke til. Takk for det. Du, jeg vet egentlig ikke. Jeg følte det gikk himla fort. Jeg tror det gikk greit. Ja, jeg kunne kanskje vært litt mer forberedt, men det gikk som det gikk. De virket jo fornøyd, så det er bra. Å få en platekontrakt hadde betydd veldig masse. De hadde det. Det er jo dyrt å skulle gi ut musikk, faktisk. Og så er det jo en drøm som man kanskje har hatt veldig, ja, om ikke hele livet, så i hvert fall store del av livet. Så det å kunne få støtte til noe sånt, det hadde vært skikkelig gøy. Jeg tror det hadde vært en veldig boost for karrieren med musikk, da. Mm. Så det hadde vært en stor drøm.